Du skal hente han inn når det kommer glidende bakfra. Det er ikke noe avstand mellom løpere. Jeg tror det kommer helt opp til mannen med den gule ledertrøya. Øystein Pettersen fikk det så fælt i den bakken at jeg tviler på at Øystein kan komme opp og ha noe med seieren å gjøre. Hverken Øystein eller Kirjokov skal normalt seg klare å hente det her. Nei, normalt så skal det stå mellom Harvey, Vigen, Hattestad, Brandstall og Kolonia. Ola utfordrer på inneren. Vil jeg først i denne svingen. Sett du litt press på Kolonia, får velge spor her nede da. Ola får den korteste veien. Så kommer Harvey. Han har vært enorm på oppløpet så langt i dag. Han vil ha ryggen til Kolonia, for han vil gå billig på de første meterne av oppløpet. Husk avslutningen at det er Brandstall og Vigen Hattestad her i fjor på dette lange oppløpet. Ola Vigen Hattestad kjører for fullt her. Han klarer ikke helt farten til Kolonia, som siger en meter fra. Brandstall er avhengig av å få en luke til høyre der. Må finne en åpning inn til høyre, Brandstall. 150 meter igjen. Å få Brandstall den luka, men spørsmålet har farten. Kolonia står imot. Ja, Kolonia, han seiler igjen. Skal vel ta dette, men de norske nærmer de seg litt. Så kommer Ola Vigen Hattestad helt på slutten. Men det blir Kolonia som vinner foran Hattestad og Brandstall.